Ja, god kveld. Så er det fint for meg å kunne få enda en mulighet til å dele Guds ord sammen med dere. Og flott å se at så mange ville komme på møte på denne lørdagskvelden. Og jeg har tatt for meg flere forskjellige temaer egentlig i løpet av disse dagene som jeg har vært her, men har prøvd egentlig gjennomgående hele veien å peke på Jesus og hva han har gjort for oss. For som jeg sa på åpningsdagen, at for meg, når jeg leser Guds ord, så leder alle veier til Golgata. Det er det det handler om, at mennesker får bli frelst ved å høre sannheten om seg selv og om hvem Gud er og hva han har gjort for dem, slik at de kan arve det evige livet. Og i kveld så skal jeg også ta for meg et tema som er veldig omfattende og veldig stort, og som det ikke er så lett å ta for seg bare på en kveld sånn. Jeg hadde vurdert det faktisk før å ta dette i løpet av hele uka, men så landet jeg på noe annet. Og i løpet av, hvis du leser Guds ord, så vil du se at det er mange parallell sannheter som ikke er noen motsetninger, fordi at det finnes ikke motsetninger i Gud og hans ord. Men for eksempel to parallelle sannheter som du vil se er Guds suverenitet og menneskets ansvar. De går side om side i skriften. En annen ting som du ser, det er Guds kjærlighet og Guds vrede. Det går også parallelt gjennom skriften og er ingen motsetninger. I dag så skal jeg snakke om Jesu gjenkomst. At kongen kommer, har jeg kalt det her. Og det som vi skal se på, det er nemlig to parallelle sannheter også med Jesu komme. Nemlig det voldsomme alvoret med at han faktisk kommer, og samtidig den voldsomme gleden over at han kommer. For dette er også to parallelle sannheter som går gjennom skriften. Og utgangspunktet som vi skal ta i kveld, det er i Matteus 24, og vi skal ta utgangspunkt i to vers, men for sammenhengen sin skyld så skal jeg lese ganske mange flere vers, og vi skal innom ganske mange flere vers. Og vi kan, dere som har Bibel, kan slå opp i Matteus 24. Og så leser vi der fra vers 3. Dette er altså Jesu domstale, endetidstale. Du finner også dette i Markus 13 og Lukas 21. I Jesu navn. Og da han satt på Oljeberget, og disiplene var alene med han, kom de til ham og spurte, «Si oss, når skal dette skje? Og hva skal tegnet på ditt komme og denne tidsalders ende være?» Jesus svarte og sa til dem, «Se til at ingen fører dere vill, for mange skal komme i mitt navn og si, «Jeg er Messias», og de skal føre mange vill. Dere vil høre om kriger og rykter om krig, og se til at dere ikke lar dere skremme, for alt dette må skje, men ennå er ikke enn kommet. For folk skal reise seg mot folk, og rike mot rike, og det skal bli hunger og jordskjelv, både her og der. Men alt dette er bare begynnelsen på fødselsvene. Da skal de overgi dere til trengsel og slå dere ihjel, og dere skal hates av alle folkeslag for mitt navns skyld. Mange skal da falle ifra, og de skal angi hverandre og hate hverandre. Og mange falske profeter skal stå fram, og de skal forføre mange. Og fordi lovløsheten tar overhånd, skal kjærligheten bli kald hos de fleste. Men den som holder ut til enden, han skal bli frelst. Og dette evangeliet om riket skal bli forkynt over hele jorden til et vitnesbyrd for alle folkeslag, og så skal enden komme. Når dere da ser ødeleggelsens styggedom som profeten Daniel har talt om, stå på det hellige sted, forstå det enhver som leser. Da må de som er i Judea flykte opp i fjellene, og den som er på taket må ikke gå ned for å ta med seg noe i huset, og den som er ute på marken må ikke vende hjem for å hente kappen sin. Og stakkars dem som er med barn og dem som gir die i de dager. Men be om at dere slipper å flykte om vinteren eller på sabbaten. For da skal det bli en trengsel så stor som det ikke har vært fra før verdens begynnelse ble til, og heller ikke noe mer skal bli. Og dersom ikke de dagene ble forkortet, da ville ikke noe kjød bli frelst. Men for de utvalgte skyld skal de dagene bli forkortet. Og om noen sier da til dere, se her er Messias, eller der, så tro det ikke. For falske messiaser og falske profeter skal stå fram og gjøre store tegn og under for å føre også de utvalgte vill, om det var mulig. Om de altså sier dere, se, han er ute i ørkenen, så gå ikke ut dit. Eller, han er i rommene der inne, så tro det ikke.
For som lynet går ut fra øst og skinner like til vest, slik skal menneskesønnens komme være. Og der hvor åtselet er, der skal gribbene samles. Men straks etter de dagenes trengsel skal solen bli formørket, og månen skal ikke gi sitt skinn, og stjernene skal falle ned fra himmelen, og himmelens krefter skal rokkes. Da skal menneskesønnens tegn vise seg på himmelen, og alle folk på jorden skal bryte ut i klagerop, og de skal se menneskesønnen komme på himmelens skyer med kraft og stor herlighet. Og han skal sende ut sine engler med veldig basunklang, og de skal samle hans utvalgte fra de fire vindretninger, fra himmelens ene ende til den andre. Ja, her er det mye. Og jeg får som sagt bare toucha borti noe i løpet av denne tida som vi skal ha sammen i kveld. Men la meg starte med å si det at det er mange ting i våre liv som mennesker som vi kan se fram imot. Det kan være mange ting som du venter på. Noen venter på at det snart er sommerferie. Da skal vi kanskje reise dit eller dit, og det eller det skal vi gjøre, og så videre. Kanskje vi skal reise til utland, eller ja, det kan være andre ting. Vi kan vente på sammenkomster, at vi skal ha nye møter sammen på bedehuset, eller vi skal ha nye møter i forsamlingen, eller ja, der vi går, eller andre som kommer på besøk, eller og så videre. Ja, det kan være ting som vi gleder oss til. Andre gleder seg over at vi snart er lønnsutbetaling, og lever livet sitt på den måten at ja, nå er det snart lønn igjen, og da blir det noen lette dager for oss. Og det å vente, det er noe som vi mennesker gjør egentlig hele tiden. Vi går konstant og venter, selv om vi ikke tenker over det, så går vi hele tiden og venter på noe som skal skje foran oss. Og vi som har fått barn, jeg kan snakke for min egen del, jeg har små barn, jeg tenker ofte på framtiden, lys av dem. Hvordan skal det gå med dem? Hvilke valg kommer de til å ta? Kommer de til å fortsette å følge Jesus? Kommer de til å leve for han? Det er egentlig det jeg tenker mest på. Og da ser jeg samtidig mitt ansvar som far til å gi barna mine Guds ord hver eneste dag. Hver eneste dag. Lære dem opp i Guds ord og be for dem og be sammen med dem. Det er en del av hvordan man kan tenke på framtiden. Men som kristne så skal alltid vårt overordnede holdepunkt eller framtidshåp, det skal alltid være Jesu gjenkomst. For det kommer en dag, det kommer en dag for oss kristne som er herlig. En forløsningsdag, en gledens dag uten sidestykke. Da verden aldri vil bli den samme igjen. Nei, det er ikke et eneste menneske som vil bli det samme igjen etter den dagen. Og dette er en dag som ligger der foran. Når kongen skal komme, denne Jesus som vi tror på, han som vi ber til, han som vi leser om, han som vi lever for. Og kongen skal komme, og Gud skal legge alt under sønnen sine føtter. Og så skal han opprette sitt nye rike. Og så skal det bli en evighet med herlighet. Men mennesker generelt rundt oss, de lever for i dag. De lever for her og nå. For i morgen så kan det være slutt. Mennesker generelt, de tenker mitt beste liv nå. Jeg må få det beste huset, den største økonomien, den fineste hytta. Jeg må bruke mest mulig penger på meg selv og på mitt, slik at vi kan ha det mest mulig behagelig. Sånn tenker mennesker generelt. Og dessverre er det også mange som kaller seg kristne. Mens Jesus advarer mot en sånn livsstil i gang etter gang gjennom skriftene. Men slik er det mennesker lever. Men det kommer en dag når Jesus kommer. Det kommer en dag da de vil møte ham. Og det kommer en dag da deres liv er slutt. Og den virkeligheten som de lever i nå, det er ikke virkeligheten. Det er ikke sant, det er en løgn. Det er ikke sånn at vi bare kan leve vårt beste liv nå, og bare kose oss med alt det som vi har, og så dør vi, og så er det slutt. Det er ikke sant. Alle mennesker skal leve evig. Absolutt alle. Spørsmålet er hvor. Og det som vi ser i verden i dag, vi ser hvordan verden utvikler seg i rekordfart. Teknologisk og utstyrsmessig så er det snart ingen begrensning for hva mennesket kan gjøre. Bare sammenlign verden i dag med for eksempel for 30 år siden.
Og det er ikke lenge før antageligvis at alle kjører rundt på et eller annet romskip eller på et eller annet farkost i lufta. Vi har allerede begynt å se det, hvordan det lages. Vi har teknologi langt, langt utover hva vi trodde var mulig for 30 år siden. Så verden utvikler seg positivt på den måten. Samtidig så ser vi at verden i like stor fart utvikler seg i umoral. Vi ser at mer og mer hvordan terskelen for kriminalitet, terskelen for lovløshet bare synker mer og mer. Vi ser et verdensbilde som uansett, hvis man har øynene litt åpne og følger med på nyhetsbildet, så er det ikke gode nyheter vi får høre. Det er en anspent situasjon i verden i dag. Og det er vi lovt. Og som kristne, midt i denne anspentheten, der vi kan se et samfunn som mer og mer utvikler seg i negativ retning, vi ser at det som blir vist på TV i dag, som for 30 år siden ble kalt pornografi, det er på første side i dag av alle blader, og du ser det i nesten alle klesbutikker. Alle kan se det. Og jeg kan si dere en ting, jeg tar ikke med mine barn inn på en kiosk. Mine barn får ikke lov å gå inn på Narvesen kiosker. Fordi at der, på den laveste hylle, så står det ting som de uskyldige sjelene, i alle fall så langt, ikke skal se. Det er et samfunn med umoral, og det er ting som egentlig for 30 år siden var totalt uakseptabelt. I dag så er det greit. For det er overalt og rundt oss. Vi har internett, og vi har plakater, og vi har TV. Overalt så kommer det. Og så er vi kristne satt til å leve midt oppi dette som salt og som lys, og holde fram livets ord slik at mennesker kan bli frelst i påvente på kongen. Og mens vi venter midt i dette, så kan det godt hende at vi føler oss litt som Lott. Dere husker Lott som var i Sodoma, denne ene rettferdige sjelen som bodde i en by der det bare var seksuell umoral og galskap. La meg si den ting, det som vi ser i verden i dag er ikke noe bedre enn Sodoma. Norge er ikke noe bedre i dag enn Sodoma. Hvis du studerer det som står om Sodoma, så vil du si at det som vi ser rundt oss i dag, det er ikke noe bedre. Og det står sånn om Lott, Peter beskriver han sånn, at han led dag for dag pine i sin rettferdige sjel ved de lovløse gjerningene han så og hørte. Og sånn kan det føles som kristen, når vi ser rundt oss på så mange ting som er stikk i strid med Guds ord og Guds vei, at man føler at man lider i sin sjel. Men som kristne, så venter vi på Jesus. Det er på han fokuset må være, for han kan komme når som helst, og vi vet ikke når. Og her i denne teksten, som jeg nettopp leste, så sitter altså Jesus på Oljeberget. Dette er 3 dager før Jesus blir korsfestet. Og når Jesus sitter her, så har han fått spørsmålet av sine disipler. Hva skal tegne på ditt, når du kommer og skal gjenopprette ditt rike? Hva skal vi se etter? Og det som Jesus gjør her, det er at han gir det lengste svaret på noe spørsmål som han får. Og vi skal gå litt igjennom her hva er det Jesus sier. Disiplene spør, hva skal vi se etter? Hvordan kommer det til å bli? Hvordan kommer det til å være? Og så begynner Jesus å svare dem. Og så sier Jesus sånn i vers 4. Se til at ingen fører dere vill. Det er det første Jesus advarer imot. Se til at ingen fører dere vill. Mens i dag så snakker ikke så mange om det, fordi at det er ikke så populært. Fordi at da blir du beskyldt for ikke å ha kjærlighet. Da blir du beskyldt for ikke å ha nåde og ikke ha godhet mot folk. Hvis du sier at pass på så du ikke farer vill, mens Jesus han sa det nesten gjennom alle kapitler i evangeliene. Fordi at det lå han nært på hjertet. Se til at ingen fører dere vill. Og når vi ser i dag, hvis vi stikker fingeren, eller hvis vi tar fingeren i lufta og kjenner på den åndelige vinden, så vil vi se rundt oss i verden i dag at det er totalt kaos og religiøs villfarelse. Det er så mange veier i dag som lover himmelen, og jeg snakker om sekter og kulter, det er noe en ting. Du har alle disse store verdensreligionene, som vi vet er forførelse, og som vi vet at fører feil vei, men du har også mange retninger i Jesu navn, som kommer med Bibel i hånd, men som ikke
tjener Jesus sant og rett, og ikke forkynner evangeliet slik det er, og forkynner ikke heller Jesus som den han er. Jesus advarer mot åndelig villfarelse og mot religiøs villfarelse. Se til at ingen fører dere vill. Videre så sier Jesus i vers 6 at dere vil også høre rykter om kriger og rykter om krig. Se til at dere ikke lar dere skremme. Og dette er også noe som vi kan bare se i vår tid. Akkurat nå i 2015, det er spent situasjon i verden. Det er kriger, stort sett, ja ikke overalt, men veldig mange steder i verden så er det kriger og konflikter. Og i dag så hører vi også rykter om kriger. Det er mange stornasjoner som beveger på seg. Hvordan skal dette gå? I lys av Israel, ikke minst. Når skal det begynne å brake løs? For vi må holde tunga rett i munnen, for det kommer til å brake løs. Spørsmålet er når. Og Jesus advarer mot det. Dere kommer til å høre mye rykter om krig. Se til at dere ikke lar dere skremme, for dette må skje. Og for de som forkynner at verden skal bli bedre og bedre og bedre fram til Jesus kommer, forklar denne teksten her, forklar Markus 13 og Lukas 21 og stort sett alle andre tekster som handler om endetid også. Jesus maler et mørkt bilde fram imot sitt eget komme, det må være klar over for verdenshistorien. Videre så sier Jesus sånn at folk skal reise mot folk og rike mot rike, og det skal bli hunger og jordskjelv både her og der. Og naturkatastrofer og hungersnøder, det kjenner vi til gjennom verdenshistorien. Og vi kjenner til det i dag, hvordan mennesker lider. Det er stort sett bare oss her oppe i vår koseboble som ikke lider. Men store deler av verden ellers mangler mat, mangler drikke, barn lider. Helt enorme måter, og vi klarer ikke å forestille oss noe, for vi sitter her i vår komfort. Og vi kan egentlig ikke noe for det, for vi er født inn i denne komforten, vi er født inn i verdens rikeste land, men spørsmålet er, hvordan forvalter vi det vi har? Det er spørsmålet. Hvordan bruker vi pengene våre? Hvordan bruker vi tida vår? Hvordan er det vi prioriterer? Og så sier Jesus, men alt dette, snakker om jordskjelven og naturkatastrofer og sånn, dette er bare begynnelsen på fødselsvene. Så sier han videre i vers 9 og 10 at da skal de overgi dere til trengsel og slå dere ihjel. Og det er også noe som vi ser og har sett opp gjennom hele kirkehistorien, forfølgelse av de kristne. Og vi ser det i dag. I dag kan vi se det på TV og på internett, hvordan kristne mennesker blir martyrer, og vi ser det nesten på direkte TV. Da kan du se hvor gal verden har blitt. Vi kan se det live nesten på TV, hvordan kristne blir drept. Og så står det sånn at mange skal da falle ifra, og de skal angi hverandre og hate hverandre. Og sånn kommer det til å bli, og sånn kommer vi til å se også, mest sannsynlig når dette kommer til å brake løs også i Norge, for det kommer hit også. Ingen vet når, ingen vet hvordan, men det kommer til å bli verdenomspennende før eller senere. Og mange kommer til å falle ifra, og skal jeg si hvorfor? Fordi at veldig mange hører i dag på falske hyrder, som står og sier fred, fred, slapp av, det er ingen fare, bang, og så kommer det til å smelle, og folk kommer til å løpe og fornekte Jesus. Det er det som kommer til å skje. Fordi at mennesker i dag står og sier, fred, fred, Jesus er snill, Jesus er god, alt kommer til å ordne seg, slapp av, så har det ikke blitt advart om disse tingene. Men så er vi lovt en trengsel uten sidestykke. Og mange skal da falle ifra, og de skal angi hverandre og hate hverandre. Og her snakkes det om innad i den kristne flokken, det må være klar over. Her snakkes det ikke om mennesker generelt, det snakkes om de kristne. Og så står, sier Jesus igjen i vers 11, for mange falske profeter skal stå fram og forføre mange. Tre ganger i denne teksten så nevner Jesus falske profeter. Og merk deg det, at Jesus sier dette tre ganger. Videre i vers 12, fordi lovløsheten tar overhånd, så skal kjærligheten bli kald hos de fleste. Jeg satt og så vidt i går, sent i går kveld på nyhetene på CNN, og du vet ikke om dere følger med på hva som skjer borte i USA. Jeg følger litt med på flere av disse byene. Ferguson er en ganske kjent by der det har skjedd mye nå siste tida, der politiet nå blir skutt på åpen gate, og så blir mennesker som er i bybildet, som ser dette skjer, blir intervjuet av journalister og synes dette er helt greit. Dette er på en måte sånn de må regne med. Det er lovløsheten som tar over hånd. Og hvis du ser også innad i vårt land, bare tenk hvordan ting er innad i vårt land. For ja, var vel i sommer, eller var det i fjor sommer, jeg husker ikke, så fikk altså ekstreme muslimer
ekstreme islamister fikk lov til å stå utenfor vårt storting og rope Osama bin Laden og med svarte flagg. Det fikk de lov til, og politiet stod rundt dem og beskyttet dem. Sånn det i Norge. Så kan du snu på det. Så kan du prøve at noen norske eller noen andre skandinavere reiser ned til Islamabad og prøver å være, hva skal jeg si, kjekkasser nede på deres territorium. Da blir de gravlagt samme dagen, de fleste. Vi lever i et land der vi aksepterer stort sett alt, og på mange måter så det greit, men allikevel, lovløsheten tar mer og mer overhånd. Og jeg kan snakke også fra egen erfaring. Jeg kjenner mange kriminelle og kjenner mennesker som sitter i fengsel også i dag, og jeg ser bare fra begynnelsen av 90-tallet, når jeg var i det miljøet, så var det relativt uskyldig forhold til hva det i dag. Terskeren har synket for hva som greit. I dag start alt greit. Blandingsmisbruk og vold og seksuell vold, ikke minst, som det blir mer av. Ja, lovløsheten tar over hånd. Og så snakker Jesus her om i vers 15 at ødeleggelsens styggedom vil fremstå. Og det litt forskjellige tolkninger av hva det kan være. Jeg vil gå litt forsiktig ut, men jeg tror personlig at dette antikrist. Antikrist, som en reell person, blir kalt lovløshetens menneske. Han vil fremstå. Han vil samle sine herrer, og han vil skape fred på jord og fremstå som frelseren. Antikrist, det betyr i stedet for Kristus, og vil fremstå som en som vil ha løsningen på alt. Og når ødeleggelsens styggdom, om det noen tror det tempel i Jerusalem også som vil bli gjenreist, eller det som der som moskeen nå står, men jeg tror det antikrist, og vær da klare, enhver som leser, da må de som i Judea flykte opp i fjellene. For det vil bli en trengsel så stor som det aldri har vært før. Og det står sånn i vers 21. Som det heller aldri har vært og heller aldri mer skal bli. Og det inkluderer både første og andre verdenskrig. Ja, det inkluderer også syndefloden. Det vil skje helt ekstreme ting. Og la meg minne om, dette en verdensomspennende situasjon vi står ovenfor. Det ikke bare til Israel, dette over hele verden. Og videre så sier Jesus sånn i vers 24, for falske messiaser og falske profeter skal stå fram og gjøre store tegn under for å føre også de utvalgte vil om det var mulig. Dette nøyaktig det vi ser på verdensbildet i dag i gåsøgne, såkalt kristenhet. Reis ned til Afrika, så kommer det herlighetsteologer i hvite dresser og kjører jetfly. Og så lander de der, og så tar de stort sett pengene til alle disse fattige, og lover de helbredelse, og lover tegn, og lover under, og gull og grønne skoger, og selv så bor de på luksushotell. Jeg vet hvem disse jeg har studert både teologien dem, så læren dem, så brukt masse tid på det, fordi at jeg følte slike mennesker selv. Og de påstår at det store tegn under som skjer, og noen steder så skjer det. Men det ikke av Gud. Det ikke av Gud. For der Gud der forkynnes evangeliet klart og rent. Ikke på denne måten som disse gjør, og lurer mennesker for penger, og så videre. Så det vil bli en trengsel over hele jorda. Og så står det sånn i vers 29. Men straks etter de dagenes trengsel skal solen bli formørket, og månen skal ikke gi sitt skinn, og stjernene skal falle ned fra himmelen, og himmelens krefter skal rokkes. Det kommer til å være en dag uten sidestykke. Og slik som Jesus her beskriver verdenshistorien egentlig i grove trekk, det slik vi kjenner den. Hvis vi går tilbake i historien og ser, altså i sånn grove trekk, så det dette vi kjenner igjen. Hvorfor det slik? Jo, fordi at Jesus Gud, og han sier det som det. Og det finnes mange nyanser her og så videre, men dette stort sett det vi kjenner igjen. Og dette sannheten og virkeligheten. Og så kommer Jesus. Og så kommer Jesus, og så står det sånn i vers 30, at da skal menneskesønns tegn vise seg på himmelen, og alle folk på jorden skal bryte ut i klagerop, og de skal se menneskesønnen komme på himmelens skyer med kraft og stor herlighet. Etter altså denne store trengsel, her det snakk om når antikrist da har ledet an mot Israel, og når antikrist har fått bortimot Israel helt i knestående, det ser ikke ut som det noe håp. Alt ser ut som det til det totale kaos, og så kommer Jesus. Og på denne dagen,
som er beskrevet gjennom hele Bibelen som Herrens dag, som Herrens dag, så vil det bli også en pine og en frykt over hele jorda. Ja, det står at over hele jorden skal det brytes ut i klagerop. Og vet du hvorfor det? Det er fordi at på denne dagen så vil mennesker umiddelbart forstå det var de kristne som hadde rett. Denne lille flokken som har samles, ja, på bedehus, i kirker og i menigheter, og som har stått på det denne boka her sier, og som har levd for han, og som har både advart, og som har trøsta og snakket om hvem Jesus er, og hva han har gjort, det var de som hadde rett. Og så vil de skjønne på denne dagen at nå er det for sent for meg. For den dagen når Jesus kommer, da er det ingen mer nåde. Da er det ferdig. Da vil ikke Jesus lenger stå med armene åpne og si, kom. Og folk vil bryte ut i klagerop over hele jorden, står det. Og det klarer ikke vi å forstå engang hvordan det er, men det er det Bibelen sier, det er det Jesus sier til oss. Over hele jorden. Og folk vil forstå at det var de kristne som hadde rett. Hør hvordan apostelen Johannes beskriver bare litt grann på denne dagen i Johannes' åpenbaring, kapittel 6, vers 15, så står det sånn, at kongene på jorden, og stormennene og hærførerne, og de rike og de mektige, og hver trell og hver fri mann, gjemte seg i hulene og mellom berghamrene. Og de sier til fjell og klipper, fall over oss og skjul oss for hans åsyn, som sitter på tronen, og for lammets vrede. Fordi at når Jesus kommer, så kommer ikke den beskjedne snekkeren fra Nazaret, som bare gikk rundt og gjorde vel. Da kommer Herrenes Herre, kongenes komme, konger, og han skal dømme verden. Og det vet de. Mennesker vil umiddelbart, når dette skjer, så vil de forstå hva som kommer til å skje. Ikke detaljene, men de kommer til å vite at for dem så er det for sent. Og Herrens dag, som jeg sa, er beskrevet gjennom hele Guds ord. Den er forbundet med glede og forløsning for de kristne, og alvor og pine og trengsel for de andre. Hør hvordan profeten Jesaja beskriver det i Jesaja 13, i vers 6. Skrik og jamre dere, for Herrens dag er nær. Den kommer som en ødeleggelse fra den allmektige. Derfor blir alle hender slappe, og hvert menneskehjerte smelter. De blir slått med skrekk. Og veer og smerter griper dem, og de vrir seg som en fødende kvinne, fulle av redsel ser de på hverandre, og ansiktene blusser som ild. Se, Herrens dag kommer, fryktelig og full av harme og brennende vrede, for å legge jorden øde og utrydde syndere fra den. Det er Guds ord det her også, det må huske på. Hvis ikke det blir forkynt, så er vi ikke sanne. Men dette er Guds ord. På denne dagen, når Jesus kommer, så står det slik at mennesker blir slått av skrekk. Veer og smerter griper dem. Full av redsel ser de på hverandre. Spørsmålet mitt, er det din nød? Er det din nød? Kanskje ikke, for du får aldri høre om det. Dette er min nød. Når jeg tenker på de jeg har rundt meg som ikke er kristne, og det er ganske mange, så er det dette jeg egentlig har i bakhodet. Denne realiteten. At på denne dagen her, så kommer mennesker til å se på hverandre. Og de kommer til å, hva er det det står? Det står at full av redsel ser de på hverandre, og ansiktene blusser som ild. Full av skrekk. For synden skal straffes, og dommene skal avsies. Og profeten Joel, han sier det slik om denne dagen. Ved oss for en dag, for nær er Herrens dag. Den kommer med ødeleggelse fra den allmektige. Joel 1, 15. Og Joel bruker her dette ordet ved, som vi har vært inne på dag 1. Han kaster en forbannelse, også han, over jødene, hvis de ikke er frelst på denne dagen. Ved oss for en dag. For når denne dagen kommer, så vil alt slik vi kjenner det også, det vil stoppe opp. Folk kommer ikke til å gå på jobb og være ignorante når Jesus kommer. Nei, alt kommer til å være fokusert på denne dagen. Alt kommer til å stoppe opp, og det står i Åpenbaringsboka 1:7 at hvert øye vil se ham. Og det kommer ikke an på grunn av at alle har TV, det er ikke det jeg snakker om i hele tatt.
De fleste på jorda har faktisk ikke TV. Men det står at himmelenes krefter skal rokkes, og stjerner skal falle ned, og hvert øye kommer til å få blikk på Jesus fra hele jorda. Det kommer til å være overnaturlige ting som skjer. Det kan ikke være noen annen forklaring. Og mennesker vil skjønne at det er for sent. Når denne dagen kommer, så stopper alt opp, som jeg sa. Og ingen av oss kan si med sikkerhet hvordan dette kommer til å gå til. Men det vi vet er det Bibelen sier, at stjerner faller ned og himmelens krefter skal rokkes. Og det kommer til å være tilstander som aldri har vært på jorda før. Og med klagerop overalt, det vil si med skrekk og med frykt. Og det må vi kristne ha i bakhodet. For det er disse tingene her, og sannheten om fortapelse og så videre, som er hele bakgrunnen for evangeliet. Menneskets synd og fall, livets to utganger, Guds vrede og Guds dom, disse litt mørke, vanskelige tingene, det er bakgrunnen for at Jesus kom for å frelse de som var fortapt. Det er derfor han kom, fordi at han elsker. For han vil ikke at noen skal gå fortapt. På første gang Jesus kom, så kom han for å frelse. For Gud sendte ikke sin sønn til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved ham. Johannes 3, 17. Men når Jesus kommer andre gangen, så kommer han som dommer. Som Herre. Ikke frelser. Og du kan lese blant annet om dette her i Matteus 25, vers 31-46. På dommens dag, når Jesus kommer i herlighet med sine engler. Og så skiller han folkeslagene i to. På høyre side de som blir kalt sauer, det er de kristne. På venstre side de som blir kalt geiter, der har du alle andre. Dere som var her på den torsdagen jeg talte her, jeg var inne på den teksten litt grann. Men når Jesus kommer, så skiller han folk. Og de som har navnet sitt innskrevet i livets bok hos lammet, de troende, de blir geleida inn i det rike som er beredt for dem fra jordas grunnvoll ble lagt. Herlighet, forløsning og glede uten sidestykke. Men samtidig, på den venstre siden, så blir de som ikke har navnet sitt innskrevet i livets bok hos lammet, de blir kastet i den evige ild. Og det er Jesus som leder dem dit. Det må vi også forstå. Det er Jesus som sitter på dommersetet på denne siste dagen. Og det er alvorlig. Og det er alvorlig. Hør hva Paulus sier i 2. Tessalonikerbrev. 2. Tessalonikerbrev, kapittel 1, fra vers 8. Skal vi se, 2. Tess 1. Nei, jeg tenker roter her. 2. Tess 1, vers 8, ja. Der står det slik. Han kommer med flammende ild og tar hevn over dem som ikke kjenner Gud, over dem som ikke er lydige mot vår Herre Jesu evangelium. Den straffen de skal lide blir en evig fortapelse borte fra Herrens åsyn og fra hans makt og herlighet. Og den dagen når han kommer for å vise seg herlig i sine hellige og underfulle i alle som tror, for dere trodde vårt vitnesbyrd til dere. Jeg kan love dere det at i Rogaland i dag så er det de aller, aller, aller færreste ungdommer som får høre den teksten her. At Jesus kommer med flammende ild og tar hevn over dem som ikke har trodd evangeliet. Det er de aller, aller færreste som snakker om, fordi de vet at dette vil egentlig folk ikke høre. Men Guds folk må høre sannheten, også de vanskelige. Og ikke bare Guds folk, men verden må få høre det her. Og selvfølgelig de gode nyhetene om at det finnes en vei ut, og at veien er åpen. Men dette er bakgrunnen. Han kommer med flammende ild og tar hevn over de som ikke kjenner Gud. Det er Jesus. Det er Jesus det er snakk om her. Det er ikke den beskjedne snekkeren fra Nazaret som kommer, men det er Herrenes Herre, og det er kongenes konge. Hør hvordan det blir. Johannes beskriver det her, denne hendelsen i Åpenbaringsboka, kapittel 19. Det er altså apostelen Johannes som blir rykket opp i himmelen i sin ånd, og så får han se inn i det helligste, og så får han også se inn i de siste tider. Johannes Åpenbaring, kapittel 19, fra vers 11. Og der står det sånn. Og jeg så himmelen åpnet, og se, en hvit hest, og han som sitter på den, heter trofast og sannferdig. Og han dømmer og strider med rettferdighet. Og hans øyne er som en ildslue,
og på hans hode er det mange kroner. Han har en innskrift med et navn som ingen kjenner uten han selv. Han er iført en kledning som er dyppet i blod, og hans navn er Guds ord. Og herren i himmelen fulgte han på hvite hester, kledd i fint lin, hvitt og rent. Og ut av hans munn går det et skarpt sverd, for med det skal han slå hedningfolkene. Og han skal styre dem med jernstav, og han tråkker vinpressen med Guds, den allmektige, strenges, vredes vin. Dette er også Jesus, og dette er den samme dagen. Det er den samme dagen som det er snakk om. Og her blir Jesus beskrevet som at han kommer på en hvit hest, og den hvite hesten er nok aller mest sannsynlig symbolsk, fordi at en hvit hest, det står for seier. Det står for, når de romerske keiserne og lederne, når de ledet an i krigen, så kom de alltid på en hvit hest for å vise seier og triumf. Og så står det at han heter trofast og sannferdig. Hvorfor står det det? Jo, det er fordi at når Jesus kommer, så vil han fullføre, og han vil holde alle sine løfter. For det gjør Jesus. Han holder alle sine løfter, og han gjør akkurat det han har sagt at han skal gjøre. Også disse vanskelige tingene. Også de vanskelige tingene. Du må være klar over. Og så står det at hans øyne er som en ildslue. Hva betyr det? Vi har kanskje lest det mange ganger. Hva betyr det? Jo, det betyr at han ser absolutt alt. Han er suveren. Det er ingenting som er skjult for hans øyne. Han ser alt. Han vet alt. Det er ikke en tanke som er skjult for Jesus. Og på denne dagen så skal disse tankene også åpenbares for hvert menneske, og man må stå til rette. For det man har tenkt, det man har sagt, og det man har gjort. Og så står det at hans kappe er dyppet i blod. Og det kan bety fra martyrenes blod, fra de kristnes blod, men det kan også bety fra fiendens blod på denne siste dag, når det siste slaget skal stå. Og hans navn er Guds ord. Og det stemmer jo med det vi hører for eksempel i Johannes 1:1, at i begynnelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Og herrene fra himlene vil følge ham i hans triumf. Og dette er både engler, og det er martyrer som har mistet sitt liv for Jesus. Og som jeg sa, så er det ingen som vet når denne dagen kommer, men dette er en spektakulær dag. Og det som jeg har lyst til å bare stoppe oss opp nå og si at dette er virkeligheten. Dette er ikke fiksjon. Dette kommer til å skje. Om vi lever når det skjer, eller vi er døde når det skjer, vi vet ikke. Det kommer til å skje. Det som er helt sikkert, det er at alle som er i dette rommet her, kommer til å få oppleve den dagen. Alle kommer til å få oppleve denne dagen. Spørsmålet er du rede? Er du klar? For den vil komme som et sjokk også på verden denne dagen. Vi kan høre hvordan Paulus beskriver denne dagen igjen i 1. Tessalonike brev 1, vers 5. For så. Jeg blar feil vei. 1. Tessalonike 5. Og så fra vers 2 så står det sånn: dere vet jo selv godt at Herrens dag kommer som en tyv om natten. Når de sier fred og ingen fare, da kommer en brå undergang over dem. Den kommer som veer over en kvinne som skal føde, og de skal slett ikke slippe unna. Her har du det igjen. Når de sier fred og ingen fare, slapp av, og det er slik verden tenker. Det går godt. Det kommer til å ordne seg. Gud er nådig, sier folk. Og så er sannheten at det finnes ingen nåde utenom gjennom Jesus Kristus. Ingenting. Man må gå gjennom denne trange port, denne døra, og han heter Jesus. Og se hva det står her. Den kommer som en tyv om natten. Dere vet jo det selv. Ingen vet når dette skal skje. Og det vil komme en brå undergang over folk. Det er denne nøden her som vi må ha med oss. Og det er det, når jeg leser disse tekstene her og grunner på dem, så er jeg uten unnskyldning for ikke å dele evangeliet. Uten unnskyldning når jeg vet sannheten. Uten unnskyldning. Og er det sånn med oss? Er det sånn at vi venter? Venter vi? Er det himmelhåp? Er det himmellengsel? Venter vi på Jesus? For hvis du ser på tessalonikerne, Paulus beskriver det sånn i vers 9, kapittel 2. For de forteller selv om den inngangen vi fikk hos dere. Og så står det: dere omvendte dere til Gud
fra avgudene for å tjene den levende og sanne Gud og vente på hans sønn fra himmelen. Dette gjorde tessalonikerne med en gang. Det er en del av det kristne livet å vente på Jesus. Men vet du hva? Det er ingen som begynner å vente på Jesus hvis de ikke får høre han forkynt at han kommer. De må snakkes om, og de snakkes om det gjennom hele Bibelen. Herrens dag. At han kommer. Og for Paulus, han sier jo sånn at han skulle ønske at han bare kunne fare herfra og være med Kristus, for det er så endelig mye bedre, sier han. Paulus, han ventet på Jesus. Han hadde lyst til å reise til ham. Så det er altså en hunger etter å være med Jesus. Er det det i oss? Eller hungrer vi etter gater av gull? Og, ja, ja, det kan være noe det også. Det er mange ting vi kan se fram mot når vi kommer til himmelen. Livets tre i midten der, og ingen synd. Tenk på det, ingen synd. Ingen synd. Det forstår vi i hvert fall ikke. Ikke en skitten tanke, ingenting. Bare helt rent og hellig. Og det er fantastisk. Men det som er enda mer fantastisk er at Jesus vil være der. Det er han som er selve, hva skal jeg si, gåsøgne gevinsten. At du skal få være med han, med Herren, i hans nærhet. Få se han slik som han er. Og at denne dagen ligger foran, burde gi oss en nød og en byrde for å nå ut med evangeliet. Og som jeg sa, så lever vi akkurat nå. Denne dagen, denne kvelden, så er det nådens dag. Det er nådens tid. Forhenget er fortsatt delt i to. Døra er åpen, og Jesus sier kom. Han sier kom. Og de må få høre dette budskapet om at Kristus er død og oppstanden for dem. At det finnes en vei til himmelen. At det finnes tilgivelse, og at det finnes nåde. Men de må forstå at de trenger nåde. Mer enn noe annet. Mer enn noe annet. Og det er fortsatt mange rundt oss i dag. Alle kjenner vi mennesker som er på fortapelsens vei. Men det er håp. Det er håp. Det er mulig å bli frelst. Og så står det slik videre i vers 31. Vi går raskt dit. Vers 31, så står det slik. Han skal sende ut sine engler med veldig basunklang, og de skal samle hans utvalgte fra de fire vindretninger og fra himmelens ene ende til en annen. Altså, dette er også, nå er vi over på den litt mer gode siden, den positive siden. Når Jesus kommer, så vil han samle sine, ja, fra alle jordens ender og fra alle vindretninger, og de skal få være med Jesus. Og her i dette verset så snakkes det nok om også de som lever akkurat på denne dagen når Jesus kommer, men de vil også være alle andre, også deg og meg. Også deg og meg. For de som lever på jord, de skal bli rykket opp i skyer når Jesus kommer. Og jeg skal ikke gå inn på noe opprykkelsesteologi, for at det er litt forskjellig hva man mener der også, men en ting som er sikkert, det vil være en opprykkelse. Og vi skal få møte Jesus i skyene. Hør fra Paulus sier i 1. Tessalonikerbrev, kapittel 4. Så der står det slik i vers 16. For Herren selv skal komme ned fra himmelen med et bydende rop og med overengels røst og med Guds basun. Og de døde i Kristus skal først stå opp. Deretter skal vi som lever, som er blitt tilbake, sammen med dem rykkes opp i skyer og opp i luften for å møte Herren, og så skal vi for alltid være med Herren. Dette er det som også skal skje på denne dagen. De troende som lever denne dagen vil bli rykket opp i skyer i møte med Jesus og hans hellige, men også de som er døde i Kristus vil bli reist opp og rykket opp sammen med menigheten, sammen med de kristne. Tenk for noen scenarier, og tenk for en glede. Har du tenkt på det? Dette er virkelig noe å glede seg til. Og dette er store ting, og det er dette vi legger vår lit til. De dødes oppstandelse. At vi skal stå opp og leve evig. For Paulus sier det, hvis vi har satt vår lit til Kristus bare i dette livet, så er vi de tåpeligste av alle. Og dessverre så er det en kristendom du ser veldig, veldig utbredt i dag. En kristendom som handler om livet nå. Men kristen tro handler først og fremst om etterpå. Om det som kommer
det evige livet. Og så er det et liv som skal leves her og nå til Guds ære, utvilsomt. Det er mange viktige ting med det, men først og fremst så handler det om evigheten. Det handler om evigheten. De dødes oppstandelse. Og denne sannheten, denne viktigheten om at vi skal oppstå, at vi skal rykkes opp i skyer og møte Jesus i herlighet og glede, det må vi løfte fram jevnt og trutt, for det er dette som er vårt håp. Og mange menigheter, som jeg sa, forsamlinger, forkynner aldri om hverken alvoret i Jesu gjenkomst eller gleden i det. Mens det er en av de største tingene vi har i Skriften. Men som Paulus sier, hvis vi bare i dette livet har satt vårt lit til Kristus, da er vi de tåpeligste av alle, for det handler om det neste. Og på denne dagen når Jesus kommer, det er egentlig da alt begynner. En evighet. Tiden vil stoppe opp, det vil ikke være mer tid, det vil bare være evig. Vi forstår ikke hva det er heller, vi bare vet at det er sant. Og Jesus, han kom for å frelse oss fra synd og fra dom og fortapelse. Han kom ikke for å gjøre oss til vellykka supermennesker her og nå, som skal glimre i denne verden med denne verdens ting. Nei, han kom for å frelse syndere som skal glimre med livets ord. Som skal stå og være profeter for Gud og si, snu om før det er for sent. Kom til Jesus, for han elsker dere. Han har dødd for dere. Han er veien, sannheten og livet. Det er vår oppgave. Og løfte opp, nei, glem hva denne verden sier. Dette er hva Gud sier. Det er det som betyr noe. Det er det vi er kalt til. Ingenting annet. Vi er kalt til å være profeter for Gud som taler ut det profetiske ord der vi er og vitner om Jesus og forteller hva han har gjort for mennesker. Det handler om det neste livet. Og på denne dagen som vi begynte med, vi begynte tidlig i Matteus 24 her, når Jesus sitter på Oljeberget sammen med sine disipler. Og Jesus gir dem dette lange svaret på hva som skal skje. Både om verdenshistorien i grove trekk, men også om sitt komme, og hva som skal skje da. Og så vet vi at etter dette, så fullførte Jesus det han kom for. Etter denne samtalen på Oljeberget, så fullfører han det han skulle gjøre. Han blir korsfestet, og han dør, han bærer verdens synd, og så står han opp på den tredje dag. Og når han står opp, som jeg var inne litt på i går, så bruker han altså 40 dager sammen med disiplene sine og lærer dem. Og jeg vet ikke, det må ha vært en vanvittig bare glede og forløsning for dem igjen når Jesus sto opp og de fikk møte ham. Men så reiser Jesus igjen. Jesus drar til himmelen, og jeg vet ikke helt hvordan de følte seg da. Jeg tror nok at det var med litt blandede følelser når de fikk se hvordan Jesus igjen steg opp til himmelen. Men uansett, etter 40 dager, så reiser Jesus til himmelen. Og hør hva som står her i apostlenes gjerninger, kapittel 1, i vers 10. Og her står altså disiplene samlet med Jesus. Og mens de sto der og stirret opp mot himmelen, i det han for bort, se, da sto menn, to menn i hvite klær hos dem. Og de sa, galileiske menn, hvorfor står dere og ser opp mot himmelen? Denne Jesus som er tatt opp til dere fra himmelen, eller tatt opp fra dere til himmelen, skal komme igjen på samme måte som dere så han fare opp til himmelen. Og det er som om at i denne teksten her, så sier teksten egentlig at menn og kvinner på Kvitsøy slapp av, fordi at denne Jesus, han skal komme igjen på samme måte som han for opp til himmelen. Han kommer. Han kommer. Vær rede. Og er du rede? Det er spørsmålet. Så la oss rette vårt blikk på Jesus. Det er så mye mer å si om hans komme. Jeg kunne hatt 5 undervisninger til bare om Jesus komme. Det står mye, mye mer. Men i grove trekk så har vi fått se et lite glimt av hva som skal skje på denne dagen. Og fram til denne dagen, la oss feste blikket på han. Og fullføre løpet, og være et vitne for andre, og fortelle både om alvoret, men også om denne gleden og håpet. Det er håpet som skal overskygge alvoret, altså. Det er gleden som overskygger og disse tingene som kan være mørke, men allikevel, mennesker lever i mørket. Og de vet ikke selv.
De tror at alt kommer til å gå bra. Og mens vi venter, la meg til slutt bare lese hva Peter sier til oss. Mens dere venter, 2. Peter 3, så står det sånn fra vers 13. Men vi venter etter hans løfte, nye himler og en ny jord, hvor rettferdighet bor. Derfor, mine kjære, når dere venter disse ting, så legg vind på å bli funnet uten flekk og lyte for ham i fred. Hører du hva Peter sier? Vi venter. Ja, det er det vi venter på. At Jesus kommer, og han skal gjenskape en ny jord. Og fram til da, vers 18. Men voks i nåde og kjennskap til vår Herre og frelser Jesus Kristus. Ham tilhører æren nå og til evighetens dag. Amen. Måtte vi alle bli rykket opp i skyer sammen med Jesus på denne dagen. Alle på Kvitsøy, alle vi kjenner, vær med og be om det. Og så legger vi alt i Guds hender. Far i himmelen, vi kommer fram for deg igjen i din sønn Jesus Kristus sitt hellige navn. Jeg takker og priser deg for ditt ord. Jeg takker deg, Herre, for alle løfter som vi har, og takk for alle sannheter, Herre, som vi kan se, og som vi kan ta til oss, Herre. Herre, nå ser du det som vi har tatt fram i dag, Herre, det er så mye mer å si, Herre, men jeg ber, kjære Jesus, om at det lille som har blitt talt, Herre, om det kunne bringe både trøst og formaning, ja, og til oppbyggelse for oss, Herre. Kanskje også i rettesettelse, Herre, jeg vet ikke, jeg trenger ofte det. Kjære Jesus, jeg bare ber, Herre, om at hver og en av oss som er samlet her i kveld, både små og store, skulle ha blikket festet på deg, Jesus, og få være med til himmelen. Det ber jeg om. Skulle det være noen her, Herre, som ikke er frelst, så ber jeg om frelse. Kjære Jesus, kall på dem. Og for de, Herre, som er frelst, så ber jeg om at de blir styrka i troen. At du hjelper dem å feste blikket på deg, Herre, og fullføre løpet helt hjem til himmelen, Herre. Og så ber jeg om, kjære Jesus, at alle på Kvitsøy og i Rogaland ellers, Herre, skal møtes igjen på den nye himmel og den nye jord, der vår rettferdighet bor. Det ber jeg om, kjære Jesus. Ære være ditt navn, Gud Fader, Guds Sønn, og Gud, du den hellige ånden.